Bam! Anders Fregel. Halla. Roar fra Hi-Fi-klubben. Det finnes jo masse forsterkere på markedet i dag. Hva er det som gjør at Hegel låter som en Hegel? Nei, det er jo faktisk, vi utviklet en egen forsterkerteknologi faktisk på 90-tallet. Og den er ganske annerledes enn andre forsterkere, og vi kaller det Sound Engine. Sound Engine er en detektor, en liten computer som sitter inne i forsterkerne våre. Det funker litt som en sånn noise cancelling headphone. Vi gjør dette inni forsterkerne, hvor det sitter en sånn detektor som tar en prøve av den lyden som kommer inn i forsterkeren. Og så tar den en prøve av det som går ut av forsterkeren. Så kan vi finne ut hva som er forskjellen, hva har skjedd med lydsignalet inni forsterkeren. Og så spiller vi det inn i motfase ut i høyttalerne. Det er innmari teknisk, men essensen i Sound Engine er at alle lyder og all forandring av musikksignalet som skjer inne i forsterkeren, det korrigerer vi før det når fram til høyttaleren. Og da sitter du igjen med en lyd som er utrolig nærværende. Altså det er så ekte, og det er detaljer og følelser, men det er liksom aldri påtrengende eller voldsomt. Så det er en helt spesiell sound i Hegel. Hver gang utviklerne kommer med en nytt Hegel-produkt, prototype til meg, og setter det på pulten min og sier «hør på dette». Og så setter jeg meg ned og hører uten helt å jeg får aldri vite helt hva det er. Men så hører jeg på det, og det låter alltid Hegel til å begynne med. Så det er en signatur som egentlig er mangelen på signatur. Altså det er ikke noen spesiell stil, det bare er. Noen ganger når jeg hører rundt og prater med folk, sier ja, det anlegget der, det funker veldig bra på jazz og klassisk og akustisk musikk. Og det her kan du spille rap og sånn. Da er det jo noen som har gjort noe alvorlig gærent. Ja, det er snevert. Ja, da er det snevert. Med Hegel så kan du spille alt. Hegel-forsterkere er jo en tradisjonell analog forsterker, som man kaller det. Ja. De blir ofte innmari varme, og de bruker forferdelig mye strøm og så videre. Det er ikke bra for miljøet. Hegel sine forsterkere har en ekstra benefit med denne Sound Engine-teknologien. Det er at de bruker rundt 60% mindre strøm enn konvensjonelle forsterkere. Så det er ganske godt på vei mot det man kaller digitale klasse D-forsterkere. Men det er ikke en klasse D-forsterker eller digitale. Klasse AB? Klasse A og B, men med veldig lavt strømforbruk, som heller ikke blir varm. Det forklarer jeg, for jeg har tenkt litt på hvordan faen får dere til den analoge lyden laget for custom install, altså bygd i tak og vegger i såpass tighte... Ja. Nei, det er helt spesielt faktisk. Når begynte Hegel å bruke det her? Sound Engine? Nå sitter vi jo i Trondheim da, i Norge, og det kommer jo faktisk herfra. Fordi grunnleggeren vår, han skulle jo spille konserter på Samfunnet her i Trondheim. Represent! Og på scenen her så røyk PA-forsterkerne deres. Og så sa Bent at ja, men jeg kan bygge noen nye. Og så bygde han 5 PA-forsterkere, og jeg tror faktisk 4 av de fremdeles står på Samfunnet og spiller i dag. 34,2 år senere så står fortsatt 4 hjemme og spiller. Ja, det er jo ganske fett bare det da. Det sier jo litt om kvaliteten. Ja, det gjør det. Ja, av de 5 forsterkere på NTNU og Samfunnet, og det har endt opp med et forsterkermerke som Bent nå eksporterer til, jeg tror det er 56 land. Ja. Bare for å gi deg mulighet til å skryte litt ekstra her nå. Eisa. Eisa, ja. Ja, det er jo veldig kult. Jeg tror faktisk vi er i hvert fall et av de svært få Hi-Fi-utviklere som har vunnet Eisa Award både for forsterkere og for dakker og for platespillerforsterkere individuelt. Så vi har vel nå 5 stykker der hjemme. Og det er ordentlig kult. Altså, det er jo elektronikkverdens Oscar. Ja, det er akkurat det er. Ja, så det å ha 5 stykker av dem på hylla, det er deilig. Ja. Nei, men takk for at du hadde lyst til å dele litt informasjon om de her gullgruvene av forsterkere og generelle produkter. Takk for at jeg fikk komme. Sweet! Bam! Pew!